Da skal vi ha litt moro. Har du en himmel med tempo da? Det har jeg. Fantastisk. Var det en test, folkens? Jeg holdt på å avsløre meg der. Da hadde han skitt hodet av meg. Ok, gutta, last opp bilene. Vi skal rulle ut. Har du radiokanaler jeg kan koble meg på, eller er det kun for dere? Ja, du må bli Prospect først. Ja, den er grei. Er det noe du kunne tenke deg, eller? Ja, altså, jeg har alltid vært interessert i motorsykkel. Ja, det er godt utgangspunkt. Parker dere her, ja. Yes. Men, sitter du på telefonen? Ja, nei, altså, jeg tenkte bare å sende en melding. Til hvem? Nei, til hun Alice. Og hvem er Alice? Det var, hun var hun blonde som drev og slåss borte på festen der. Skulle bare spørre om hun koste seg på festen. La oss gå ta bilen. Yes. Jeg kommer meg ikke ut. Bytt til føresettet. Ja. Hopp over, slide over til føresettet. Ja, det var lett for deg. Kast deg bak igjen, så. Det er ordentlig, da blir med. Yes. Jeg vet ikke om du forstod det, Kent Ronny. Men jeg vet. Og det eneste du kan gjøre nå, hvis du ønsker å spille korta dine på en fornuftig måte. Ja. Det er å komme clean til resten av gutta, fortelle at det er en inside-operasjon, og så produsere noen resultater basert på at det er en inside-informasjon. Ikke sant? Jeg vet ikke helt om jeg forstår. Jeg prøver å like deg, jeg prøver å kaste deg en redningsbøye nå. Hvis du spiller kortet andre veien, og sier det som du er, og at du prøvde å outplaye politiet, og at du skal sette dem opp, men du er lojale til gutta, så har du fortsatt kort å spille. Men blir du calla ut nå, på det oppdraget vi skal på nå, så er du fucked, altså. Ja, sånn, ja. Ja, altså, nei, det blir ikke noe problemer der, altså. Nei. Jeg skjønner hva du mener. Ja, så det du sier nå er at hvis jeg hadde, for eksempel, at politiet hadde laget en avtale med meg. For eksempel. Så holder du med en rev i hønsehuset, så kan jeg legge ned et par gode ord for deg, og så bruker vi heller den posisjonen du er i mot å gjøre et annet politiet. Ja. Ja, riktig. Er det test? Vet du hva det mest mistenkelige som skjedde i dag var? Nei. Kameraten din var ferdigsona innen du det hele tatt kom opp i ila. Ja. Og så tenkte jeg at jeg skulle være kompis med deg, og så skulle jeg hjelpe deg med å få tak i kniven. Vi har sett opp en situasjon på politihuset. Men den kniven, den hadde du. Ja. Ja, det var interessant. For jeg har aldri hatt en kniv når jeg kom ut fra illa. Vet du hva det siste interessante var? Når jeg kom opp til Outcast, så kunne de fortelle meg at for en time siden satt ut på et avhørsrom og gjorde en avtale med slutten, for de har en korrupt en på innsida. Har de det? Ja, det sugde litt for deg. Men dette er informasjon som resten av gutta mine ikke har. Ja. Og bare lederen i Bandits har. Så hvis du kommer den informasjonen i forkjøpet, så kan du utnytte det som et kort, ikke sant? Kontra å være et problem og en trussel, så kan du gjøre gevinst på det, og få lojalitet på det. Ja, stemmer, så... Men nå begynner folk å flokke seg igjen, så nå er vi litt fakt igjen. Ja, ok, vi snakker senere da. Dette er siste gang jeg gir deg den muligheten. Ja. Ok. Ok, så det du sier er at hvis jeg hadde vært, burde jeg sagt det til alle nå. Yes, ikke til meg, men til alle, og fortalt at du hadde en plan, og at du skulle sette dem opp, og hva enn du har planlagt. Riktig, ok. Ja. Fordi ut fra det Bandis fortalte, ganske detaljert med betjenten som var med deg og fortalte om situasjonen. Nei, vi er klare, vi. Ja, ja. Hva tenker dere, chat? Hvem skal vi fucke opp? Politiet eller bandits? Hva tenker dere? Alright, vi kjører ned til flyplassen som planlagt. Følg etter meg. Ja. Ja. Yvonne, er det problem med at jeg setter på musikk, eller? Nei, musikk har vel aldri skadet noen. Bare Malin, nå er jeg fremme her, boss. Blikken tester nå. Ja. Har du hatt bra dag i dag, eller? Ja da, det her har vært helt topp. Jeg skal sitte i bilen. Ja. Du kan bare stå i bilen her. Yes. Jobber du hos dere? Om jeg jobber hos deg? Ja. Om du har fått noen annen jobb enn politiet? Neida. Ingenting. Nei. Bare litt søppelfylling en gang iblant, men ikke noe fast. Ja. Jeg hørte tenne ganske bra på søppelfylling, ja. Tenne jo 30 000 eller hva det tenner. Ja, det er vel 35 000 cirka for ikke lange tida. Ja. Nei, det er ikke dårlig. Og du da, hva har du gjort før du ble med her? Jeg har ikke gjort så mye. Det har egentlig bare vært, da jeg kom i byen, så... ble jeg interessert, da. Ja, ikke sant. Skal jeg si det nå? På heis, hvis du vet hvor det er. Ja, på heis, ja. Ja, stemmer. Jeg har vært innom der med bilen et par ganger. Ja, du har bil, ja? Ok. Ja. Var den på intervingen, den, eller? Om den er? På intervingen, den, eller? Ja, jeg tror det. Ja. Men, jeg har noe jeg skulle sagt til hele gjengen. Kunne du hørt med han sjefen om jeg kan komme bort og fortelle dere det nå? Ja, jeg kan fortelle det når du kommer tilbake hit, da. Ja. Skal jeg... Ja, politigøy, ja. Vil du tilbake, liksom? Neida, jeg vil ikke jobbe der igjen. Jeg hadde ikke trodd det. Jeg tror ikke jeg hadde fått jobb heller. Nei. Du trengte å kjøpe MC, eller skal du vente med det? Nei, jeg tenker jeg vil kjøpe meg en MC, men er det sånn at man må ha lappen, eller har... eller... Du må ikke ha lappen, men hvis politiet stopper deg, så er det jo lurt å ha det. Ja, riktig. Ja, men jeg tenker jeg gir faen i de politifolka. Ja. Det er bare å gjøre det. Hvor mye er det mangler til sykkelen? Hvor mye koster det for en sykkel? Helt an på hva slags sykkel du skal ha, da. Nei, altså, jeg har en del penger. Jeg regner med jeg har en 80 000, kanskje. Ja, her er greia. Vi gjør en god jobb på klubben. Ja. Så dekker klubben 50% av utgiftene. De gjør det, ja. Av de 50%-ene, så blir 25% et lån. Såpass, ja. Ja, ok. Ja. Så det er ganske gunstig avtale, og det er ingen renter. Ingen renter heller, nei. Ja, men så greit. Så klubben finansierer basically 25%, og så står du for 25% i lån, og resterende kapital står for selv. Ja, men det er jo en superpris. Yes, og tilfellighetene skal det slik at vi skal ut på et lite oppdrag nå, hvor det er mulighet for å tjene seg et par 100 000. Og såpass, ja. Ja. Dæven. Så jeg egentlig nesten så bare burde ringe Bullfighter og bestille sykkelen nå. Der burde du bare bestille en. Ja, det mener jeg. Man må ta litt sjanser av livet. I en time så har du pengene i lomma di, altså. Ja. Er det sant? Så jeg vil gønne nå. Dæven, bare ringe deg og bestille en sykkel. Yes. Så gjør klubben alt for at du skal nå det målet med å få de pengene vi skal hente nå etterpå. Ja. Og så stiller vi som sagt med 50% du måtte mangle, hvor kun 25% ble omgjort til et lån uten renter. Dæven, steik. Dæven, jeg skal ta en telefon. Men du, kunne jeg fått et ord med deg alene? Bare sånn kjapt. Jeg må bort og snakke med gutta. Men bestill kikkeren først, og så prat C2. Den er god. Ok. Yes, good day, this is Michael Crowell, Bullfighter. Oh, it's Michael. Hey, it's Kent Ronny here. Oh, how's it going? I'm doing fine. I wanted to order a motorcycle. You know which one, or you have to come look at it? What? I need a tough motorcycle that looks like a Harley. Yeah, there's a couple of them. Which one would you prefer? Do you have a catalog I can look through? If you go on your phone. Yes. And then in the categories right there, you got the Bullfighter. Oh, let me see here. Where do I? Yes. And then you got all the bikes too. Let's see. What are? Oh, that was expensive. Ooh. It depends which one. Let me see here. Western Diamond Custom. Yeah, that one. Yeah. Yeah, you want to come have a look at them, or you just want to order one? I'm ordering one right now, and I can pick it up later. Alright. Sounds good. I'm gonna go get that order for you then. That's perfect. I'll see you later then. Yeah, are you coming in 1 hour or what? Let me ask. Hvor lang tid tror du det her tar? Neida, men bare vi rekker nok det når bilen er klar. Eller sykkelen er klar. Ja, så den kan være klar om en time cirka, sier han. Ja, men det går fint. Den er god. Yes, 1 hour is sounding very nice. Yeah, okay, good, because, you know, I got some business early on tomorrow, so... I'm holding it out for you, man. Yeah, sorry, I just got punched in the back of my head. What did you say? No, I said I got some business early on tomorrow, so I'm just stick around for an hour just for you. That's perfect, thank you. Or maybe I can switch back to the Western Zombie Bobber instead, if that's okay? Yeah, wait, let me see which one is that. It's just a couple of categories up. Western Zombie Bobber, 120,000. Yeah. You wanted the all black? Yes. Alright, I'll get that order for you. Thank you so much. No problem, you take care. You too, bye-bye. Yes, da var den bestilt. Au, dæven, ble Kai litt sur der? Ja, Kai ble litt på banen her. Du skal sitte bak i mannen i bilen. Vent, sett deg bak det. Skal jeg sette meg bak? Ja. Kjør jeg på. Kjør. Olli, du må hoppe litt. Vent, hvor ble der sjefen da? Good. Ja, gud. Vi må fylle drivstoff på bil. Faen, dere vet sånn følelse dere får når dere føler dere fucka ordentlig opp. At livet forandrer seg for alltid. Det er sånn følelse av nå. Se hva vi driver med nå. For i starten vi bare flørta litt med Alice, og ting var fint. Og nå er jeg i motorsykkelgjeng, og jeg er informant for politiet og hele greia. Vi skal tilbake til flørten. Kent Ronny skal kysse Alice før han dør. Bare bli i bilen, du. Du, Kent Roger, eller hva faen heter det? Ja, Kent Ronny. Ja, har du lyst til å være med på radio? Hvis jeg får lov. Da må du ha Prospect Vest først. Ja, hva skal til for å få det? Han har lyst, men han lurer på hva som må til for å få Prospect Vest. Jeg blir med gang nå, Abdul. Altså, for å si det sånn da, videreformidlet for presidenten. Vi er jævlig nærme nå for å få en Prospect Vest. Og sannheten er på vei til å komme frem i lyset. Dæven! Sa sjef... Var det akkurat det sjefen sa? eksakt. Kan du gjenta det han sa? Altså, du er jævlig nærmere på den vesten, og sannheten er på vei til å komme frem i lyset. Riktig. Det høres jo bra ut. Men gutta, jeg har et eller annet jeg vil si til hele gjengen når vi er samlet. Er det et øyeblikk vi alle samler? Du har lyst til å si noe, ja? Hva har du lyst til å si da? Neida, jeg tenker jeg vil si det når alle er til stede. Eivon? Han er Kent Roger. Han vil snakke med hele gjengen. Skal vi samles, eller skal vi avvente med oppdraget? Nei, han sa han ville si det til alle sammen samtidig. Neida, det var ikke noe mer enn det. Jeg bare spør pressing. Nei, det er litt. Han samler saffer hva han vil. Nei, vi kjører inn i smuget her, så tar vi. Å fy faen, nå skjer det. Det er nå jeg backstepper polisen. Nei, jeg dør ikke. Nå vil jeg bare hoppe ut, Kent Roger. Yes. Jeg leder den samtalen her. Ok, Ben. Ja, hvor er sjefen? Jeg har lyst til å ta en samtale med alle. Ja, stemmer. Og drit i hvor sjefen er, jeg er sjefen nå. Du ser hvem som har høyest ranke. Ja. Hva vil du si? Hør her nå. Dere lurte sikkert på hvorfor det tok så lang tid for meg å komme ut av fengsel i stad. Du. Hva faen var det du kastet i bakken nå? Hva er det du kastet i bakken nå? Det dere ser der, som ligger der knust og ødelagt. Få den inn i bilen, vi bytter sted vi står på. Få den inn i bilen. Kom hit. Gå i bilen. Inn i bilen med deg. Ja. Da får han inn i bilen. Skal jeg bak? Ja, du skal bak, ja. Jeg setter meg inn bak med. Etter meg. Jeg knuser den etter panikknappen min. Du faen må du kjefte her, altså. Jeg knuste panikknappen min. Jeg holder på gunpoint her, ass. Så gi meg setninger, så skiter jeg. Greg, er du på sykkel for deg selv? Jeg ønsker at du setter deg opp litt oppover i bakken bare, og bare ha litt utkikkspost i tilfelle det kommer noe. Så jeg får at du ser helig eller noe som helst. Helt ned. Jeg redder meg ut. Jeg kom ut av bilen. Kom hit. Yeah. Sett deg der. Dette der. Ja. Sett du ned her. Ned på kne. Neida. Ja. Jeg skal bare si to ting. Hva er det du mener med det du sa i sted, Ben? Skal jeg forklare? Reis deg opp som en mann, og ikke stå der som en bikkje. Fortell, hva var det du kastet på bakken? Ta ned de forpulte hendene dine! Det jeg kastet på bakken der, det var en såkalt panikknapp, sier de. Og den knuste. Hvordan fikk du den? Dere merket sikkert at jeg var litt lenge i fengsel. Det tok lang tid i avhør før jeg var ferdig. Ro din båt for... Fy faen, jeg liker for jeg skyter deg. Svar på det du blir spørt om, ikke forklare en hel jævla historie. Kort fortalt, politiet tror nå at jeg er informant for dem. Og jeg velger å si til dere slik at vi kan bruke det til deres fordel. For alt politiet vet, så skal jeg gi politiet informasjon om hva dere gjør. Men hvis jeg gir de informasjon som gagner dere... Ikke! Kan du reise deg opp? Ingen har bedt deg stelle deg på knærne dine. Jeg har ikke bedt deg om å suge kukken min. Da står du som en mann og forklarer hva som skjer. Ja. Se på meg nå. Husker du navnet mitt? Du heter Oliver. Stemmer. Hvordan vet du at jeg heter Oliver? Jeg hørte det tidligere i stad. Fra de politivennene dine, eller? For jeg går med Olli. Alle folka som kjenner meg, kaller meg Olli. Jeg visste ikke engang at du het Oliver, for helt ærlig. Nei, jeg hørte Oliver når jeg ble tatt imot i døra. Gå og snakk med Oliver. Åja. Hvilken dør da? Hovedporten inn, når jeg kom kjørende når jeg møtte dere på morgenen i dag. Det er spennende, for da var ikke jeg der engang. Nei, altså jeg ljuger ikke. Slutt å heve stemmen! Hør meg nå, din gamle fitte. Takk for raid, Sander. Hva er hensiktene dine med å ta kontakt med oss? Ta våpenet, Kai. Jonas, legg det våpenet. Nå skal jeg høre sannheten fra deg. Hva er hensikten din med å ta kontakt med oss? Hvorfor vil du snakke med oss? Grunnen til at akkurat her og nå, eller sånn generelt? Ro, din båt! Altså, jeg tok kontakt med han Kai og sa at jeg ville ha noe jobba. Da hadde jeg ingen kontakt med politiet. Men når de tok meg etter ran i stad... Olli, hold kjeften din! Var det du som tok kontakt med meg, eller jeg som tok kontakt med deg? Det var du som tok kontakt med meg. Ja, så hold kjeften din og ljug. Gi faen og ljug. Jeg hater løgnere. Ok. Nå skal du prate med Olli her. Ok. Det er han du kjenner. Finn ut. Ok, hør på meg nå. Hva er det du heter igjen? Bent, var det det? Kent Ronny. Kent Ronny var det jeg har sagt feil hele tiden. Beklager det, altså. Det er min feil. Ingen problem. Men du, kan jeg spørre deg om noe? Ja, hva som helst. Hva som helst? Ja. Hvor gammel er søstera di, ja? Jeg har ingen søster. Hvis jeg var litt hypp på å bli med søstera di hjem, kunne jeg kvært katta hennes da, eller? Hva enn du vil gjøre. Ikke sant. Du er en tispe, du, Kent. Kan du sette deg ned på alle fire og bjeffe litt for meg, før jeg fortsetter? Altså... Det var en kommando forkledd i en lite spørsmål. Sett deg ned på okay. Det var jo særdeles dårlig opptreden. Ble skuffet der. Men ok, du fortalte noe i stad. Når du kastet noe på bakken. Hva var det du kastet på bakken? Hva var det du kalte det? Det var en panikknapp jeg fikk av politiet. Ok, i korte drag, Kent Ronny, uten å fortelle liksom at grandtanta di har vært på Titanic og alt mulig. Ikke sant? Hva var det som skjedde nede på selvområdet i sted? De spurte om jeg ville ha en liten avtale. Jeg er ikke interessert i hva de sa. Jeg kan tenke meg til selv hva de sa. Jeg er interessert i hva du sa. Da mannen snakket. Ja... De skulle nå låse meg inne for det her ranet da. Og så spurte de, var det Outcast? Så sa jeg ja. Og da, fordi jeg tenkte at her kan vi få til en deal. Og de sa at hvis jeg nå blir med, dere later som ingenting, så skal de gi meg tilbake alt jeg hadde på meg. Kniven din. Og så skulle jeg late som... Hvem sin kniv? Sjefens. Det var vel din kniv, var det ikke det? Min kniv. Ja. Riktig. At hvis jeg nå later som at jeg fortsatt jobber hos dere, og gir politiet informasjon, så skal alt være greit. Da slipper jeg lang straff, og det var egentlig det. Så takket jeg ja til den dealen, men med en gang tenkte jeg, nå kan jeg fucke opp politiet som har fucka opp livet mitt. At det her er noe dere kan bruke, altså. For jeg kan sikkert få informasjon fra politiet og gi til dere. Vet du hva lojalitet er, Kent Ronny? Du snakket litt om det i stad. Gi han den tiraden du ga meg i stad om lojalitet. Det fortjener han. Se på den med... Hva det betyr for deg? Lojalitet betyr absolutt alt for meg. Mine brødre betyr alt. Hvis en bror er i trøbbel, så gjør man alt for å redde broren sin. Uten lojalitet så funker ikke jeg. Ok. Ser du noen forskjell i hvordan vi utviste lojalitet til deg når vi var hos Bandits, og hvordan du utviste lojalitet til oss når du var på avhørsrommet? Ja. Ser du hvordan jeg var villig til å starte en fuckings krig hvis noen fucka med våre prinsipper og våre hangarounds? Ja, du så på en soning på NADA. Ja. Og den organisasjonen du har betrodd deg til, lekker mer enn en sil. Det har jeg erfart. Det har du erfart, ja. Jeg visste. Vi visste. Hvem du var og hva du hadde gjort. Før vi pullet på Bandits. Allerede da hadde spredt seg fra politistasjonen til miljøet. Det å signere en avtale med de folka der, det er som å signere en dødsdom. Det er så utrygt, det er så lytt, og det er så mange snitches at det er helt jævlig. To steg bak. Fortsett å se på den. Vi kan gi deg våpen på innsida, vi kan feede deg med penger, vi kan kjøpe deg beskyttelse, vi kan gjøre alt for deg. Vi er villige til å dø for deg. Så urinerer du hele crewet i trynet. Som om vi var et bidé i Frankrike. Det smerter meg at du tror så lite om oss når vi er villige til å gå så langt for deg. Men jeg er en rimelig mann. En svært rimelig mann. Har du for lite betalt, eller? Jeg er samme fyr som ga deg 9 mm inne på den dassen her. Ja. Har du prøvd å skyte litt med den? Nei, jeg har ikke prøvd den. Da så skyt Oliver litt i huet. Ta frem da, skyt meg i trynet. Skal... Det er en ordre. Det er en ordre? En ordre? Hører du dårlig, eller? Skyt meg da! Ja, men du er broren min. Klapp igjen, du er faen ikke broren din, skyt meg i trynet. Så tar du på deg den der. Jeg klager. Faen, det var nesten litt forbedring. Se nå. Så skyter du i huet. Ikke trekk avtrekkerne nå, sikten på meg. Vil du at jeg skal gjøre det? Sikten på meg, og så setter du inn i kjeften min, sånn her. Og så trekker du avtrekkeren. Nei, trekker avtrekkeren, du må ta det! Skyt! Skyt! Det skjer ikke noe! Han skyter! Skyt! Den er tom! Så er det lille... Den er tom! Ja. Han skjøt da. Den var tom. Her er greia. Det vi skal gjøre nå, er at vi skal ha tak i en av de Kripos-betjenta som verva deg. Så skal vi lade den pistolen der med kuler, og så skal du avslutte den personen. Er du klar for det? Altså, jeg føler at dette er en situasjon hvor jeg ikke har annet valg. De signerte din dødsdom. Vi gir deg mulighet til å reversere den. Vi er mer eller mindre menneskerettighetsorganisasjonen som redder livet ditt. Det var ikke vi som lakk info om hva du drømmer. Det var de. Det var ikke de som skulle redde deg, som lakk på gata under 1 time etter at de redda deg. Nei. Nei. Ikke sant? Ja. Vi har holdt deg i livet, vi har beskyttet deg, vi har lønnet deg, og vi holder vårt ord. De gutta du har passert involvert hos, så lakk det innen 1 time. Før du var på Ila, var vi informert. Ja. Og vet du hva det verste er? Nei. Vi har ikke kontakt i portet engang. Så det var via. Så jævla portkåret. Du skal bli med nå, og så skal du sette et par kuler i panna på den sluten som hadde deg på avgårdsrommet. Vent da. Det kunne jeg spurt deg om nå. Ja, kjør på. Ja. Kunne ikke du gått ut av den bilen din uten å trekke på noen som helst knapper? Gå ut av den som skyter bilen din. Når du trykker på den nå, så skyter jeg. Så setter du deg bak i den bilen. Bak i bilen der, ja. Nei, foran. Det blir foran. Ja, foran. Det blir foran. Supert. Nei, jeg er faen, jeg ser lene meg foran, boys. Så gir du fra deg alt du har. Da kastet du ut alt. Han trykte på knappen. Nei, jeg har ikke trykt på knappen, jeg ga det akkurat. Han trykte på knappen. Nei, jeg har ikke det. Jeg lover på livet mitt. Jeg har ikke trykt på beltet. Jeg gir på fargeknappen. Livet ditt er snart ferdig, uansett, så det går fint. Hva er det som peip da? Nei, jeg har ikke... Du kan sjekke selv. Sjekk på knappen. Han skal på spørsmål da, vi har hatt peip. Sjekk på knappen, jeg har ikke trykt på den. Jeg må drepe en politimann nå, hvis ikke blir jeg drept, Barskeland. Jeg må bevise meg for gjengen. Da kastet jeg salta utstyr ut det jævla vinduet med en gang, så sprenger jeg hodet på deg. Jeg er ikke en av de gale betjentene. Jeg er ikke en av de som oppfører seg dårlig. Jeg gir faen i om du er en av gammel betjent eller ny betjent. Du jobber for Oslo politiet sitt. Jeg gir faen. Det er sant. Det gjør jeg. Kom ut av den jævla bilen. Ta det her. Hva er kallsignalen ditt? Ta det av maska. Skal jeg ta den av? Sier du katt? Ja. Da hadde han maska. Jeg kjente med en informant som var på stasjonen i dag. Ja. La meg stille spørsmålet nå. Kan ikke du fortelle hva du opplevde i dag på stasjonen? Se på meg. Jeg? Nei, du. Kent Ronny. Hva for nå? Fortell hva som skjedde på stasjonen. Du kan ta ned hendene dine. Det som skjedde på stasjonen i dag var at jeg fikk en avtale om at jeg skulle være informant for dere. Ja. Kan du bekrefte at det stemmer? Det var jeg som signerte den avtalen for Kripos. Fantastisk. Du, kom hit. Nå har han sagt navnet mitt. Fortell videre, ærede politibetjent, om hva den avtalen innebærte. Jeg vet ikke helt i detalj. Jeg lå kun påtale, så jeg lå godkjenne... Tenker sånn grunnpunkt da, fortelle hva du vet, og ikke alt det du ikke vet. Det jeg vet da, er du informant, så er det at du skal samle informasjon ifra alt og alle, bokstavlig talt. Og du er da skjermet for siktelser du selv deltar med. Så hvis dere kidnapper meg da, for eksempel, så vil ikke han bli dømt for det. Enkelt og greit. Det er jo beleilig. Ja, det skal de være det for den informant, ja. Skjønner jeg det. Er det mange som velger å tyste for butikker, da? Nei. Enkelt og greit, nei. Er det de svakeste av de svakeste som velger å gjøre det, eller hva tenker du? Fuck, kan du snakke om meg? Jeg tyste etter butikker. Ja. Det var butikker når jeg switcha med en gang. Ja. Fortell videre da om din private mening om hvordan du synes dette foregikk. Så kan det hende du går herfra i livet. Å være kriminell, det bruker jeg sammenlignet litt som å være politi. I grunnen for sin gjeng, og vi alle har en æreskode, og den skal følges. Jeg kan ikke bryte min uten å bli straffet. Jeg er informant for politiet, og jeg driver med dobbeltspill, og har sagt til gjengen. Sant? At det er informant for å bruke informasjon. Dessverre så blir vi nødt til å flytte oss til finalen. Fordi det er et helikopter som virrer til luft der, og det kan være uhensiktsmessig for alle involverte parter. Ja. Vi vil jo ikke at noen skal komme til skade, så vi setter oss i kjøretøyet, og så skal vi kjøre litt videre, og så skal vi få avklart dette her. Ja, det har jeg hørt. Kjøretøy på is. Olav F. Hva sitter inne? Ja. Åh, fy faen. Tror dere, altså det... Jeg ble tatt i en butikkran. Ingen ble skadet. Vi ranet en butikk, og jeg valgte å snitche alt til politiet for å bli informant. Finne ut at jeg ligger i Outcast, så jeg velger å si til Outcast. Men de sa at jeg kan bevise meg selv med å skyte den ene Kripos-betjenten i hodet. Og da gjør vi det. Men hvis politiet tar alle oss nå, midt i akten. Skal vi se nå. Kjenner du etter der bakom ditt, eller betjent? Hva heter liaisonen din, eller hva du kaller det? Handleren din? Min? Ja, hva heter han? Han som Kripos-fyren. Jeg vet ikke faen hva han heter det. Oi, Roger. Roger, ja. Roger, ta ned henne. Nei, han heter ikke Roger. Hva heter han da? Han har jeg ikke sett før. Han skal jo under kontrakten din, for faen. Ja, jeg fikk aldri møte folka der. Ok. Hva heter du da, henne i hver fyr som kan ta det inne? Ta ned denne, betjent. Ta ned denne. Politiadvokat Tom Hardy. Tom Hardy? Tom Hardy? Ja, Tom Hardy. Yes. Det som er greia her da. Kamerat med hvitt hår. Jeg trenger din ærlige vurdering her. Han valgte å tyste på klubben, som var villig til å dø for han. På grunn av butikker han. Jeg skal spørre deg ærlig nå, og du skal få en mulighet. Den muligheten er veldig enkel. Vi burde gi deg 9 mm med noen kuler i. Og enten så mener du at han her er avskommet på jord. Så skyter du han. Eller så kommer han til å få 9 mm og skyter deg. Yes! Du må jeg... Jeg tar helt mulig at du skal få pistolen. Nei, det kan du bare holde den på. Her har den. Kan du ta pistolen, Tom? Ikke gjør noe før jeg sier fra, ok? Ja. Ta pistolen, Tom. Så jeg spør deg, Tom. Ut fra hvordan han har opptrådt mot oss, og generelt blitt avslørt på under en time, er du villig til å skyte han? Nei. Av en enkel grunn. Det hadde ikke passet rett. Da spør jeg deg, Kai. I han og kuler. Skal jeg gjøre det? Nei. Tom, du er helt sikker på din avgjørelse nå?